Velkommen til Dokument Nyheter mandag 7. oktober. Ny eksplosjon nær israelsk ambassade i København. Natt til mandag eksploderte en sprengladning i en oppgang ca. 500 meter fra den israeliske ambassaden nord for København. Det er andre gang det eksploderer i ambassadens nærhet. Sist uke sprengte to svenske ungdommer håndgranater i nærheten av ambassaden. Politiet har ingen formening om det er en sammenheng. De tar ingen sjanser og har rykket massivt ut til Rymarksvei i Hellerup. TV 2 skriver at nattens eksplosjon utviklet stikkflammer og voldsom røyk, og at oppgangen hvor eksplosjonen skjedde har vært avsperret i flere timer. Så skal vi til Sverige, hvor gjengkriminelle har 11 000 unge løpegutter. Vi har sviktet barna våre i Sverige i veldig lang tid. Dette forteller tidligere politimester Kristoffer Boman fra Södertälje til SVT. Stadig flere barn trekkes inn i de mange rivaliserende kriminelle gjengene i landet. Det siste anslaget fra svensk politi viser at de kriminelle nettverkene i Sverige har rundt 11 000 løpegutter. Dette er personer som er villige til å gjøre jobber for gjengene. Mange rekrutteres gjennom sosiale medier. Bare i de siste voldsforbrytelsene i Södertälje mistenkes tenåringer og har reist fra andre byer for å påta seg drapskontrakter på nettet for noen tusenlapper. Boman mener at myndighetene kunne stoppet denne typen rekruttering mye tidligere. Han vokste opp i bydelen Ronna og så tidlig hvordan problemene med utenforskap i området gjenspeilte seg i kriminaliteten, forteller han til SVT. Så har det vært et knivran på en bensinstasjon i Sandefjord. En person skal ha ranet til seg penger fra både betjening og en kunde på bensinstasjonen. Gjerningspersonen truet med kniv og var maskert under ranet, og er beskrevet som en mann, skriver politiet på X. Ingen er pågrepet, og politiet ønsker tips. 7. oktober markeres over store deler av verden. Søndag fant både pro-israeliske og pro-palestinske demonstranter og minnearrangementer sted i en rekke land før den første årsdagen for Hamas-angrepet på Israel. Dette skriver NTB AP. Markeringen er planlagt over hele Europa, Nord-Afrika og Asia og startet i går. Toppen forventes i dag, 7. oktober, som er årsdagen for terrorangrepet. I dag, mandag 7. oktober, er det altså nøyaktig et år siden Hamas-krigen stormet over grensen til Israel og tok livet av rundt 1200 mennesker. I tillegg ble rundt 250 israelere tatt som gisler. NTB beskriver voldtektsforbrytere, barnedrapsmenn og terrorister som krigere. Dødstallene til Hamas-gjengen summeres som vanlig opp. I Berlin marsjerte hundrevis av pro-israeliske demonstranter opp under den linden bak et banner hvor det sto «Mot all antisemittisme», ledsaget av en politieskorte. Med israeliske flagg vaiende over hodet sang deltakerne om shalom, fred. Det ble også ropt «Fri Gaza fra Hamas og bring dem hjem», med henvisning til gisler som fortsatt holdes på Gazastripen. Også i Paris og i London var det markeringer som viste støtte til Israel, som tross alt ble angrepet. I Sverige var støtten til Hamas overtydelig. I muslimske land fra Pakistan til Marokko deltok mange i store pro-palestinske demonstrasjoner. I Marokkos hovedstad Rabat marsjerte tusenvis mot parlamentet og ba regjeringen oppheve sin 2020-avtale som formaliserer landets bånd med Israel. Marokkos regjering har uttalt seg mot krigen i Gaza, men har holdt på sine bånd med Israel.
Harris lover 157 millioner dollar til sivile i Libanon. Helene-offre må vente på hjelp. Kamala Harris lovet lørdag at hun og Biden sender 157 millioner dollar i humanitær hjelp til sivile i Libanon, etter å ha kunngjort at bare 750 dollar skal gå til de umiddelbare behovene til enkeltofre for orkanen Helene. Harris la også til at dette vil bringe USAs støtte til Libanon dette året til 385 millioner dollar, altså over 4 milliarder norske kroner, ifølge Breitbart News. Libanon, Vestbredden og Gaza-stripen blir derimot tildelt midler uten å søke. For Biden-regimet har delt ut 336 millioner dollar til de to sistnevnte. Totalt dreier det seg altså om over 7,6 milliarder kroner. Samtidig følger Harris i fotsporene til Biden og vil presse frem en våpenhvile. Dette var nyhetene vi hadde for i dag. Takk for meg.